Plukke opp all dritten her. Han er død. Er han død? Ja. Jeg kjører. Ja, du tar kontroll. Oi! Å, helvete, han er Å død. ja, jeg ser... Nei, det var ikke noe. Oi, oi. Jeg først. Nei! Skal se om han lytter meg. Nei! Søk! Helvete. Så lander folk der, ja. Hva faen? Jeg drapte han. Hva, han skjøt meg? Nei! Jeg trodde det var deg. Og du trodde det var deg. Å, helvete! Det er jo real å spille den, this game.